Takk, president. ABC Nyheter skrev lørdag 17. januar at den russiske ambassaden i fjor ba om hjelp til å få hevet fire omkomne krigshelter fra et flyvrak i havet utenfor Berlevåg. Norske styresmakter har nå avslått oppmodinga. Samstundes har regjeringen sagt nei til førespurnaden om å gjennomføre en felles russisk-norsk minneseremoni om Nordflåtens marinesoldater som omkom under 2. verdenskrig. På hva for nivå er førespurnadene vurdert, og hvorfor er Russland sine førespurnader avslege? Statsråd Torbjørn Røe Isaksen. President, jeg forstår veldig godt at denne saken vekker engasjement hos mange, spesielt i Finnmark. Det er et felles ønske om å engasjere Russland, men akkurat nå så er vi ikke i en normal situasjon når det gjelder forholdet til Russland. I oktober 2014 mottok Forsvarsstaben to anmodninger fra den russiske ambassaden. Det ble bedt om norsk bistand til å organisere leteaksjoner for å søke etter et flyvrak utenfor Berlevåg, samt reise et minnesmerke og gjennomføre en norsk-russisk seremoni for å hedre falne marinesoldater fra Nordflåten. Anmodningene ble sendt til Forsvarsstaben. Det ble lagt til grunn at et positivt svar ville innebære et militært samarbeid mellom Russland og Norge. Regjeringen besluttet før jul å suspendere det bilaterale militære samarbeidet med Russland ut 2015. Det ble derfor ikke ansett som aktuelt å innlede nye militære samarbeidsprosjekter. Beslutningen ble fattet i Forsvarsdepartementet og ble meddelt den russiske ambassaden i brevsform av Forsvarsstaben i desember. President, i debatten om saken så langt har det vært stort fokus på å heve flyet. Jeg vil understreke at før dette kan bli en realitet, må det gjennomføres omfattende søk for å se om det er mulig å lokalisere vraket. Etter så lang tid vil dette trolig være vanskelig. Jeg vil gjøre oppmerksom på at den yttre delen av Tanafjorden ble grundig undersøkt etter Mehamn-ulykken i 1982. Dersom flyet fortsatt hadde vært intakt, ville det med stor sannsynlighet ha blitt funnet. Vi vil imidlertid ikke utelukke at det vil kunne være aktuelt for norske myndigheter å gjøre nye søk i dette området i fremtiden. President, når det gjelder spørsmålet om et minnesmerke og en norsk-russisk minneseremoni for å hedre marinesoldatene som falt under krigen, markerte vi i oktober 2014 sammen med Russland 70-årsjubileet for frigjøringen av Finnmark. Kongen, statsministeren, utenriksministeren samt den russiske utenriksministeren var til stede. Det var en viktig anledning for å hedre de russiske krigsveteranene og viste at vi ikke har glemt det store offeret som ble gjort på russisk side under krigen. Igjen, jeg forstår at disse sakene vekker engasjement. Det er likevel vår vurdering at det ikke er tiden for å imøtekomme disse anmodningene nå. Navarsete. President, jeg takker for svaret. Pressevakt i Forsvarsdepartementet, Marita Isaksen Wangberg, har da vist til uroligheten i Ukraina som årsak til avslaget og Russland sitt folkerettsstridige annektering av Krim. I den russiske ambassaden er det derimot oppfattet at det økonomiske betraktninger som ligger bak det negative svaret. Hvordan har den russiske presseattachéen fått dette inntrykket? Statsråd Isaksen. President, det blir litt vanskelig for meg å spekulere i hvordan den russiske presseattachéen har fått et bestemt inntrykk. Jeg kan egentlig vise bare til mitt svar, nemlig at det ble bedt om norsk bistand til å organisere leteaksjoner for å søke etter flyvrak, at det ble sendt til Forsvarsstaben, og at det ble lagt til grunn i vurderingen at et positivt svar ville innebære et militært samarbeid mellom Russland og Norge. Og gitt da situasjonen som er nå, blant annet eller som en følge av situasjonen i Ukraina, så var det ikke i tråd med regjeringens beslutning om å suspendere det bilaterale militære samarbeidet med Russland ut 2015. Så det er begrunnelsen som regjeringen har. Navarsete. Jeg takker igjen for svaret, og jeg registrerer vel at jeg kanskje ikke har fått et utfyllende svar på del av mitt hovedspørsmål om hva nivå førespurnaden er vurdert. Men jeg vil gå videre til om dette betyr et militært prosjekt.
Regjeringa har jo gjentekne gonger sagt at folk-til-folk-samarbeidet og samarbeid på ulike område i nord er viktig å vidareføre trass i den spesielle situasjonen som har oppstått mellom Russland og Norge og andre land, og at vi skal vidareføre desse. Så kan jeg stille spørsmål om dette, eller en kan stille spørsmål som folk i Finnmark gjør, blant annet Knut Vikan og Hans Hatle, som har arrangert protest ved russermonumentet og sier at det er langt fra Oslo til Kirkenes. Da må jeg stille spørsmål, kan ikke dette også sjåes som et folk-til-folk-samarbeid, altså en del av det? Og er dette avslaget i tråd med målsettingen om å videreføre denne type samarbeid med Russland fra situasjonen vi er oppe i? President, all den tid anmodningene ble sendt til forsvarsstaben, så er det jo naturlig å behandle anmodningene i tråd med det. Og så vil jeg igjen bare understreke at vi ikke har utelukket at det kan være aktuelt for norske myndigheter å gjøre nye søk i det aktuelle området i fremtiden. Og jeg har også stor forståelse for det lokale engasjementet som har kommet til uttrykk i saken. Og det skyldes jo nettopp den felles historien vi har med Russland, ikke minst opplevelsene under krigen, og ikke minst den viktige rollen som russiske soldater spilte, særlig i Finnmark og frigjøringen av Finnmark under krigen. Spørsmålet om bruk av sivile og eventuelt private aktører for å gjennomføre en sak, et søk, har ikke vært ansett som relevant, fordi anmodningen ble rettet direkte til Forsvaret.